Det var en pen fisk. Vet ikke. Vet ingenting om. Bare konsentrerer deg om å filme det. Senere så skal vi ha den på stativet når vi skal. Ja. Eller du har stativet med. Ja. Ja, det er ikke noe pjusk det her. Du må rygge litt nærmere for at du skal klare å håve. Ja, vel, for at jeg viser foran på nedslippet der. Ja. Så begynner jeg å stramme inn på hoven. Er det mest opptatt at du må finne snus? Så blir veldig lys. Men jeg kan snusen, kan du med hoven. Ja, han er jo ikke klar nå. Ja, jeg tror jeg kommer med at det blir... Ja, nå skal jeg sjekke meg til. Det ser ut til noe. Det er på teller ikke det. Ja. Ja. Kanskje det er... Det er litt kulett. Men så kan jeg flyve først. Skal jeg ta stanna på den. Skal du ha tanga? Vi må se. Skal du se den her? Den er feit og fin. Du ser han er ikke ferdigkjørt enda. Du ser han er langt fra ferdigkjørt. Sant, for da tar jeg tak i laksen. Så. Tar jeg hoven? Ja, vi skal måle han kanskje. Kan vi det? Ja, vi må måle han. Du halvparten av rapporteringen. Ja, dæven, vi kan ikke sette han ut. Du må hente kniven nå for helsike. Her. Ja, det er ikke sant på samme. Der, vent. Ja. Andre siden. Samme 16. 35. Ja. Ja, men den er fin, den her laksen. Ja. Ser større ut i virkeligheten. Ser større ut i virkeligheten. Ja, da er det greit. Bildet tatt. En fin, jævla fin laks. Jeg gikk jo nettopp over han. Han skulle jo egentlig tatt oss møy. Ja, og det var det som gjorde her, den her. Ja, men du må ut i strømmen. Her er bare dødvann. Neida, det er fint. Han er så klar til å gå den her. Han går nå. Ja. Får holde han i magen sånn. Der skjer han. I lysbar på han. Japp, kjempe. Fornøyd?